Velkommen til nok et morgenmøte her fra Eiløp i anledning vår go live-prosess i dag 14. februar på Valentine's Day. Tenkte å starte her litt med noen nyheter som ligger ute på eiløp.no. Bare litt sånn orientering. Vi går inn her på eiløp.no, blant annet en sak her vedrørende angrefrist. Skal ta en liten titt på. Ja, litt sånn relevant informasjon her i forbindelse med angrefrist, altså en presisering fra vår side på at angrefrist noe som skal håndteres utenfor eløb, da. Sånn at den angrefristen skal på en måte stort sett være passert i det du sender inn en prosess i eløb, slik at du skal ikke bruke eløbs reverseringsprosess for å håndtere angrefristen. Angrefrist business as usual, og reversering skal benyttes når feil har oppstått i eløb. Så bare en liten notis rundt bruk av angrefrist her, altså. Vi har et par saker til, så vi går bare kjapt videre her. Vi har en sak som angår bruk av BRS 317. Vi har jo erfart at enkelte nettselskap sender store volym av BRS 317 oppdatering av antatt årsforbruk til løp, for eksempel i forbindelse med fakturering. Og for å redusere toppbelastningen i løp, det jo for å si det sånn, da, folk som jobber med strømlinjer og sånn jo kjent med at man må fordele last, vi må ha en jevn last, og det gjelder også datasystemer. Derfor legger vi da en føring om at den BRS-en skal brukes i tidsrommet mellom 0000 og 0700. Og så har vi noen helt spesielle retningslinjer for selve GoLive-dagen 18.2. Og det bringer oss da inn på den siste nyhetssaken som ligger ute på eløb.no. Vi tar en liten titt på den, og den har vi kalt kjøreplan for meldingsutveksling rundt eløb Go Live. Og vi har laget noen kjøreregler for å redusere toppbelastningen i eløb rundt dette Go Live-tidspunktet. Vi kan si hovedsaken her at det er veldig markedsaktørene har vært flinke og bufferet innflyttinger, opphør og leverandørbytter nå i en lengre periode. Det viktig at alle får prosessert dette 18.2. Og for at vi skal sikre at alle får prosessert sine prosesser, så legger vi opp til noen kjøreregler for det. Og det første her at markedsaktørene skal etterstrebe å spille av bufferede markedsprosesser gjennom en styrt og gradvis prosess gjennom hele dagen. At man starter med å debuffere et lite antall meldinger og fortsetter å gjennom hele dagen med å debuffere. Og all avspilling av meldinger bør allikevel være ferdig til klokken 18, slik at det er eller bare mulighet til å kunne prosessere alle meldingene før klokken 23. Klokken 23 jo da vi skrur på videre utsending av måleverdier til kraft. Så har vi neste punkt her. Nettselskapene skal ikke sende melding om endring av antatt årsforbruk gjennom BRS NO 317 hele 18.2. Den meldingen anses ikke som virksomhetskritisk, hverken av eløb eller markedsaktørene. Vi har vært i dialog med flere markedsaktører og systemleverandører rundt dette. Så vi kommer til å sperre av den da, fra vår side for å unngå støy i meldingsutvekslingen, slik at vi får prioritert at alle aktørene får spilt av sine virksomhetskritiske prosesser. Og i forlengelsen av det så sier vi også at meldinger generelt sett som ikke er nødvendig å sende mandag 18.2. bør ikke sendes denne dagen, i hvert fall ikke store kvantum. Så å begynne å bombardere med BRS NO 315 eller BRS NO 303, det skal jo stort sett aldri forekomme DDoS-angrep generelt sett, men som en spissformulering da. Men spesifikt denne dagen her da, så vær litt forsiktig med sånne massespørringer. Gjør kontroll av enkelte ting selvfølgelig for å sikre datakvaliteten, men ikke gjør en systematisk spørring på alle data som du har i eløb akkurat den dagen. Og så er det siste punktet, det er da det her med cut-overstander, som da kan sendes mellom mandag og torsdag neste uke. Også ønsker at man sprer denne lasten mest mulig jevnt utover. Der vil jeg også ta kontakt med enkelte store nettselskaper da, for å sikre en styrt avspilling av cut-overstander. Viktig er å bemerke også da, at hvis du sender dem inn 18.2, det kan du,
men da vil den ikke bli videresendt til kraft, for den skrur vi ikke på før på slutten av dagen på mandag. Men man har altså frist til og med torsdag. Så det var litt om de nyhetssakene som ligger på ellev.no. Tenkte vi kunne bare snakke litt om kjøreplanen. Yes, vi har jo da de tre punktene her sånn, som vi jobber med nå. 6.11, 6.12 og 6.13. Og vi i løpet av dagen i dag da, og senest i morgen tidlig klokken 9, så skal vi ha kommet til en konklusjon på neste sjekkpunkt. Det nest siste sjekkpunktet. Vi har et aller siste sjekkpunkt før vi går live på søndag. Har vi fortsatt mulighet til å trekke i nødbremsen. Men hvis vi går videre nå da, så er det jo da veldig store sjanser for at vi går live 18. januar. Hvis vi ser litt her da på den oversikten her sånn, ta en liten refresh nå, så ser vi at det er 70% da, som har registrert at de er kommet til det sjekkpunktet. Viktig at også de resterende 30% går inn og rapporterer i delportalen, også selv om de ikke har klart å buffere grunndata, eller ikke har klart å lese ut debufferede meldinger hvis det kraft, eller hvis de ikke har kommet ordentlig gang med måleverdig rapportering. Jeg likevel rapporterer statusen i delportalen, slik at vi har denne så fort som mulig, egentlig nå, akkurat nå, eller rett etter møtet. Fristen var i går kveld. Det, som sagt, vi skal jobbe med det her utover dagen, og komme fram til en beslutning vedrørende neste sjekkpunkt. Og fortsett å jobbe med grunndata fra nett og kraft, inn og ut, og måleverdier. Så tenkte vi bare se litt på, forutsette litt her, at det her går bra, og se da hva som skjer neste uke. Det ikke veldig lenge til, det torsdag i dag, og neste uke om to arbeidsdager. Da har vi en sånn liten dupp til her på søndag med et sjekkpunkt. Og da har vi, ja, for det første er det et punkt da, som skal gjøre i løpet av 18. januar, det er å gi sluttbruker tilgang til ellev-webpluggen. Det må man gjøre. Og man skal debuffere meldinger, det er jo det vi har snakket om. 18. januar, fra, viktig at vi ikke begynner å gjøre det før midnatt, da kan ikke vi garantere hva som skjer med de meldingene. I verste fall blir de borte. Det er fra midnatt vi åpner, så fra med første minuttet over klokka 12, så kan du begynne å sende inn meldinger, sende inn jevnt utover hele dagen, og være ferdig til klokken 18. Cut-over-standard har jeg snakket om, det har jo da frist til 21. januar klokka 23.59. Hvis man sender 18. januar, vil det ikke bli videresendt til kraft. Fra med 18. januar kan også tredjeparter begynne å spørre om tilgang til målepunkter. Kan ikke begynne å transportere gamle måleverdier gjennom ellev til tredjeparter før andre uke etter GoLive, men du kan spørre om tilgangene til målepunktene som tredjepart, som da sluttbruker kan grante gjennom sin plugin. 22.5 her. Gå på at du holder igjen måleverdier for bruksdøgn 18 i annen. Normalt sett så for store målepunkter så kan man sende inn måleverdier gjennom døgnet. Det kan du ikke da denne første dagen. Du må holde dem igjen til 19 i annen. Ellers vil de ikke bli videre sendt til kraft. Veldig viktig. Punkt 725 der altså. Og så er det verifisere at innflytt tilbake i tid er registrert i ellev. At den VRS-en virker da. Basert på at du har debuffret innflyttinger tilbake i tid. Så det er altså et punkt som går på å verifisere at VRS-ene som gjelder innflyttinger tilbake i tid virker. Ingen måleverdirapportering mellom klokken 23 og 23.59. Det er da vi endrer den innstillingen sånn at meldinger også går ut i kraft. Så veldig viktig der. Og så er vi da på tirsdagen på punkt 7.2.11. Det er da første rapportering. Nå er det sånn at dere fortsetter jo, man har begynt med måleverdirapportering, og det skal fortsette kontinuerlig fra med mandag som var, og utover
all evighet, egentlig. Men det sånn at vi kjører ikke balanseavregningsjobber på søndag og mandag, for bruksdøgn henholdsvis lørdag og søndag. Men det som er spesielt med tirsdag, er at det er jo første natt til tirsdag, er første dagen, første døgnet, hvor vi sender inn måleverdier for et bruksdøgn, hvis Elløb er beregningsansvarlig for. Så det er veldig viktig, det er en milepæl. Og tilsvarende skal man da i løpet av dagen ha sjekket at beregningsresultater i Elløb aktørportal for foregående døgn er korrekt i Elløb. Aktøren verifiserer at det er sendt meldinger med beregningsresultater for de abonnementer som innehas. Du skal se at beregningsresultatene er korrekte i portalen, og du skal forvisse deg om at meldinger går ut slik de skal gjøre, og at du, eller at du har mottatt meldinger som du bør motta i henhold til de abonnementer som du har for dine MGR og dine målepunkter. Så er det også på tirsdag verifisere at leverandørbytter og innflyttinger frem i tid er registrert i Elløb. Og punkt 7-16 er en liten milepæl i seg selv. Det er siste gangen noensinne at nettselskaper skal rapportere til ESET. Det er for uken til og med bruksdøgn søndag 17. februar. Etter det så vil jo vi gå over til et såkalt flytende vindu, hvor vi rapporterer ikke for kalenderuker, men for vi rapporterer daglig med noen dagers forsinkelse da, før verdiene anses som faktureringsklare. Normalt skal det være 5 dager etter bruksdøgn at vi rapporterer faktureringsklare verdier, men vi rapporterer allerede alt for det andre dagen etter bruksdøgn. Så er det da onsdag 20. verifiserer at leverandørbytter og innflyttinger frem i tid er utført. Så ikke at det er registrert, men at det faktisk er utført allerede. Så det er en del sånne punkter utover neste uke da, på å verifisere at markedsprosesser blir registrert og at de blir utført. Veldig viktig for alle parter at man gjør dette, og det har man jo også stor egeninteresse i da. Tilsvarende for leverandørbytter og innflyttinger frem i tid er utført i Elløb for profilavregnede målepunkter. Det er da den 22. altså fredag. Så setter vi jo da, vi resetter jo parametrene i henhold til det dokumentet overgangsregler, så er det jo, gjelder jo litt kortere periode mellom du melder inn et opphør og vi utfører et opphør. Det er litt sånn utvidede frister for innflytting bakover i tid uten å hamne på leverandørplikt og sånn, for å kompensere for den frysen vi har hatt. Men de spesialreglene gjelder kun første uke da. Så det blir satt tilbake til normalt ved utløpet av arbeidsdagen på fredag. Så er det siste punktet her. Det er 7.2.24. Det står da 23.2., altså lørdag neste uke. Det er ikke gitt at det punktet blir klart der. Det har med faktureringsklare verdier. Vi ser for oss at det vil ta mer enn 5 dager etter den 18. å ha faktureringsklare verdier i Elløb. Den såkalte D+5-jobben. Det er viktigere at vi får faktureringsklare verdier til når vi kjører denne D+5-jobben, enn at det nødvendigvis skjer på den 5. dagen. Men det er jo helt avhengig av hvis vi får inn gode verdier fra alle nettselskaper innen D+5, så skal det ikke stå på oss da. Men for å være litt realistiske, så spesielt til kraftleverandørene, så er det på en måte ønsker vi å si fra at fra med nå skal dere få faktureringsklare verdier fra Elløb, men ikke fakturer på 18. januar, allerede 23. januar. Det vi uansett jobber med som mål er å ha faktureringsklare verdier klare for hele februar, bruksdøgn i februar, senest 5. mars. Er det vi jobber etter, og så er det jo klart. Eller så fort det er da, uansett. Så det var litt her angående status, fremdrift og så videre. Veldig spennende tid vi går inn i nå.
Og da skal Alf her fortelle litt om status for måleverdier og beregninger. Jep. Kan jo starte med noen gode nyheter hva angår statusen som traff oss I morges basert på innsendingen for bruksdøgnet I går. Må vel kunne starte med å si meget bra jobba til alle nettselskap der ute. Vi har innen klokka 7 I morges mottatt 99,9% av alle forbruksverdier. Vi har mottatt 98,3% av all produksjon og 95,4% av all utveksling for bruksdøgnet I går. Dette har da medført at 216 av de 314 MGA-ene har gått OK, og det jo tall vi tidligere aldri har vært I nærheten av. Så meget bra jobba. Det jo alltid et men. Det kommer nå. Som nevnt I går så har vi jo avveket litt fra kravet om kontinuerlig innsending, altså det å ikke akseptere hull I tidsserien. Så de fantastiske verdiene vi har for gårsdagen gjenspeiles dog ikke like bra for foregående bruksdøgn. Og vi har vært inne på det, vi skal jo I samarbeid med nettselskapene ta en grundig gjennomgang av grunnlaget I Elub og opp mot det som da har blitt sendt til ESET-produksjon I dag. Da det som sagt bruksdøgnet søndagen som hovedfokuset, og der gjenstår det fortsatt en del. Nå har vel D+4-jobben som da gjelder bruksdøgnet søndag akkurat blitt ferdig, og der legger vi ut en ny status ganske omgående. Vi har jo løpende dialog med de nettselskapene som fortsatt ikke kjører OK, og vi jobber jo mot å da få all informasjon tilgjengelig som da skal være med I det beslutningsgrunnlaget som vi tar sammen med ekspertgruppa senere I dag. Så vet vi jo at det jobbes på spreng der ute med å få på plass det som da mangler på søndagen, og vi ser vel for oss at det kan bli en rekjøring av søndagen da I forkant av det møtet vi har I to tida senere I dag. Og da tar vi vel sikte på at vi får på plass en hel del av de MGA-ene som fortsatt ikke går OK. Så det nå bare igjen oppfordre til å få på plass resterende måleverdier som enda ikke sendt både for søndagen og også da bruksdøgnene I inneværende uke. Så skal vi fortsette dialog med de aktuelle nettselskapene utover dagen. Og så tar vi som sagt en beslutning her på status I ettermiddag. Yep. Yes, takk for det Alf. Spørsmålene har blitt egentlig svart fortløpende, så det ikke så mye mer å si fra vår side. Det var det sjekkpunktet I dag, som vi jobber med I dag, det har vi en frist på å svare på klokken 9:00 I morgen tidlig. Da. Det det som ligger til grunn I go-live-prosessen. Men det jo noe vi vil vurdere fortløpende I løpet av dagen og har frist på til klokken 9 I morgen å beslutte da. Men det aktørene må fokusere på, det å gi oss den statusen de har. Ikke alle har gjort det. Det en god del faktisk som ikke har gjort det. Dere må gå inn I delportalen og gi status. Skriv om det feilet, skriv om du OK, gjerne en kommentar. Slik at vi har best mulig beslutningsgrunnlag, I tillegg til at vi selvfølgelig ser på selve tallene som blir rapportert I Elub, som Alf nettopp har redegjort for. Og fortsett å jobbe med det grunnleggende her, altså har du mer grunndata, så send det inn. Du kraftleverandør og du ikke har fått tømt køene dine enda, så jobb fortsatt med det. Og
Fortsett å sende inn måleverdier for bruksdøgn søndag til onsdag. Spørsmålet er fra Niklas. Når blir det kjørt ny beregning av D pluss 1 for 13. januar? Der tror jeg vi holder fast ved det løpet vi har lagt opp til denne uka, med at vi tar en rekjøring en gang mellom 1 og 2. Jeg ser jo også at det har kommet et annet spørsmål i forhold til rekjøring i neste uke. Der tror jeg skal være litt forsiktig med å si her og nå hvordan vi gjør det, og om vi eventuelt skal drive og rekjøre jobber på daglig basis. Hans har allerede vært inne på dette med i forhold til D pluss 5-kjøringen. Jeg tror vi i en nyhetssak blir å legge opp det regime vi kommer til å kjøre med i neste uke. Og inntil videre så er det kjøringene vi gjør om morgenen som er gjeldende når elløp overtar det ansvaret her. Det skal finnes mekanismer i både aktørportal og aktørens systemer for å fange opp hva det er som eventuelt mangler på innsending og så videre. Men vi tar en liten diskusjon på dette internt, og så legger vi ut informasjon i forhold til om vi gjør mer i forhold til kjøring av grunnlag for balanseavregninga enn det som nå ligger inne i kjøreboka. Ja, så skal Egil si et lite punkt her. Jeg bare så spørsmålet fra Egil her. Hvordan skal en holde rene på leverandørbytte etc. ved angrefrist? Skal en notere på gule lapper og vente til angrefrist er utløpt? Ja, det er en måte å gjøre det på. Det er egentlig opp til kraftleverandøren, og dette er kraftleverandørens ansvar, så det må kraftleverandøren finne ut av selv. Men det kan jo tenkes at systemleverandøren har funksjonalitet for dette her. Så det kan sikkert være lurt å sjekke med systemleverandøren hvordan dette her fungerer, hvis man ikke er sikker. Yes, ja, klart alle er fra Egil Gjelsvik altså. Yes, da ønsker vi lykke til med å rapportere status i EDL-portalen og få på plass de siste bitene, og så gir vi lyd fra oss når vi har fattet en beslutning fra vår side. Alright, ha det bra folkens!